Du har trent med han. Hva er hans styrker og... Hans styrker er vel først og fremst at han er arbeidsom og gir liksom 100% på laget hele tiden. Og har bra basisferdigheter og ja, godt fotball. Hvis du sammenligner med en toppspiller, hvem det er? Ja, det må bli han Roar Strand. Bare at han heter Liknes, er han Roar Strand på lavt nivå. Ja, ok. Hvorfor tror du han ikke lyktes i tvil? Ja, det var litt med hans egne motivasjonsproblemer, og ja, han har spillet ikke kanskje helt nivå, og ja, det er noe sånt som skjer. Tror du det kan være bra for han å gå ned til en klubb som Lokomotiv? Ja, jeg tror han vil være veldig god i Lokomotiv, og ja, det blir springbrett videre til fjerde divisjon. Ja. Takk skal du ha.